President. For Høyre er familien samfunnets viktigste fellesskap og arena for trygghet, tilhørighet og utvikling. Familien skal sikres valgfrihet og mulighet til å ta ansvar for seg selv og sine nærmeste. Hver eneste familie skal respekteres for sin unikhet. Hensynet til barnas beste er Høyres utgangspunkt for barne- og familiepolitikken. Alle barn har krav på trygghet og god omsorg. Barndommen er med på å forme oss som mennesker og samfunnsborgere. Barn er sårbare mennesker og har behov for å bli ivaretatt av gode og trygge voksne. Høyre vil fremheve det personlige ansvaret hver enkelt av oss har for å varsle om barn som på ulike måter lir. Ofte hører vi krav om at kommunene og at staten må på banen for å sørge for at alle barn skal ha det bra. Ja, men kommunene og staten kan aldri erstatte det nettverket, de naboene, lokalmiljøet rundt barnet. Det er dem som kan oppdage først, det er dem som kan hjelpe først, og det er de menneskene rundt barnet som kan være med og redde. Derfor sier vi i Høyre at vi må ikke glemme det personlige ansvaret hver en av oss har. Alle som voksenpersoner må si fra når vi mistenker at noen ting er galt. De aller fleste barn går i barnehage, og når vi etter hvert får full barnehagedekning, så må vi også sette inn mer ressurser på å styrke kvalitetsarbeidet i barnehagen. Mange barn har en fantastisk barnehage å gå til hver eneste dag, takket være lokal innsats og barnehagefolk som utvikler nye metoder og jobber systematisk med kvalitet for å gi barna en god barnehagehverdag. Problemet er at regjeringens kvalitetsarbeid i barnehagen har tatt en lang pause, siden stortingsmeldingen om kvalitet i barnehagen ble lagt frem for snart 2 år siden. Utdanningsdirektoratet skal først begynne arbeidet med mange av tiltakene frem til neste år. Og en for lang pause med arbeidet med kvalitetsarbeidet i barnehagene, det er ikke bra. Derfor er Høyre opptatt av å starte det arbeidet så raskt som mulig. For vi vet at det er dem som jobber i barnehagen som avgjør kvaliteten på tilbudet. Det er en stor utfordring å sikre tilstrekkelig og kompetent bemanning i barnehagen. Ifølge Utdanningsforbundet kan antallet dispensasjoner i løpet av 2012 bli nærmere 7000. Det er et uakseptabelt høyt tall. Høyre er opptatt av å gjøre det mer attraktivt både å begynne og gjenoppta og arbeide i barnehagen. Derfor setter vi av 100 millioner kroner mer til kvalitetsarbeid i barnehagen enn det regjeringen gjør i årets budsjett. Vi er også glad for at regjeringen tar opp våre forslag fra i fjor om å intensivere arbeidet med å rekruttere flere til førskolelærerutdanningen. Høyre mener at alle foreldre som ønsker et barnehagetilbud for ungene sine skal få det. Det er sånn at de med lavest inntekt relativt sett betaler mer for barnehagen sin enn før maksprisen ble innført. Høyre foreslår derfor å heve maksprisen noe og bruke 150 millioner kroner til å styrke ordningen med inntektsgradert foreldrebetaling. Det er målrettet velferdspolitikk. For Høyre handler kontantstøtten om foreldrenes rett og frihet til å velge omsorg for sine barn og hva som er til det beste for hvert enkelt barn. Vi må derfor gjøre det mulig for flere å bruke mer tid hjem sammen med barna i deres aller første leveår. Og derfor så går Høyre imot regjeringens forslag til kutt i kontantstøtteordningen. Høyre er bekymret for at dette er det første skritt mot en fjerning av hele kontantstøtteordningen. Høyre ønsker et mest mulig likestilt foreldreskap. Vi ønsker å gjøre endringer i foreldrepermisjon som likestiller mor og far som omsorgspersoner, og som sikrer familiene fleksibilitet ved for eksempel kunne fordele permisjonen fritt mellom seg. Norge har en av verdens beste foreldrepermisjonsordninger. Den er det viktig å ivareta. Med Høyres forslag sikrer vi at alle barn får en trygg og god start på livet, og at ikke barn mister den verdifulle tida sammen med foreldrene sine. Igjen er det avdekket store mangler ved barnevernet.
Det siste nå med tanke på tilsyn og overgrep av barn under barnevernets omsorg. Det er skremmende å lese de historiene som kommer frem. Jeg er glad for at vi har en presse som engasjerer seg og løfter frem de viktige historiene, og ikke minst gjør det mulig å få tall og statistikk på bordet som gir oss informasjon om hvordan situasjonen i barnevernet er. For de her ungene så er det ingen som går i fakkeltog. De er overlatt til seg selv, også når staten, som har tatt ansvaret for dem, svikter. Barns rettssikkerhet må tas på alvor, og det må settes inn tiltak for å styrke barns rettssikkerhet. Et godt barnevern er et barnevern med stort mangfold av tiltak og tilbud med høy kvalitet. Alle barn som underlegges barnevernets omsorg har krav på et godt tilpasset tilbud. Bruken av private barnevernstiltak er høy og stabil i Norge. De private bidrar med viktige tilbud som sikrer barn skreddersøm. Høyre vil derfor sikre de private aktørene, sånn at de er med og gir fortsatt et viktig og godt supplement til det totale barnevernstilbudet. Vi setter derfor av 150 millioner kroner mer enn regjeringen til innkjøp av private barnevernstjenester. Og for tredje året på rad så foreslår Høyre å øremerke midler til å styrke det kommunale barnevernet. Høyre vil hjelpe barna ut i kommunen der ungene bor, fremfor å bruke enda mer penger på barnevernsbyråkrati i Bufetat. Høyre omprioriterer fra det statlige barnevernet til kommunene og private aktører. Det vil gi et bedre barnevern for barna. Høyre er opptatt av at kommunene skal kunne hjelpe de barna som trenger det, og at de har ressurser til å følge opp de barna som har det vondt så tidlig som mulig. Kommunene må få mer reell makt og mulighet til å gi barna de riktige tiltakene. Oppgavedifferensieringsprosjektet i Trondheim viste at når kommunene fikk mer ansvar for barnevernet, så ble også tilbudet for barna bedre. Noen kommuner har et velfungerende barnevern, mens andre sliter med lite ressurser og lange ventetider. Alt for mange barn står i kø for å få fosterhjem. Saksbehandlingstiden i fylkesnemndene er for lang, og flere tusen barnevernssaker henlegges hvert år. 1 av 4 barn på institusjon går ikke på skole, og alt for mange barn får ikke det tilsynet de har krav på. Høyre er skuffet over at regjeringens eneste svar på de store utfordringene barnevernet står overfor, er evalueringer og utredninger. Og vi er bekymret for at det ikke legges frem mer konkrete forslag, at ikke regjeringen har mer hastverk på å bedre hverdagen for de ungene her. De barna her har ingen tid å miste. Og det er vår plikt, å gjøre det vi kan for å gi disse ungene barndommen tilbake. I Høyre så har vi et sterkt engasjement for barna i barnevernet. Vi lytter til barna, vi lytter til foreldrene, og vi lytter til alle de fantastiske menneskene som jobber i barnevernssektoren. Høyre vil styrke rettssikkerheten til barn i barnevernet gjennom en egen lavterskel klageordning for å sikre at også barna blir hørt og tatt på alvor. Skole og utdanning er det viktigste vi kan gi barn for å sikre at de skal klare seg videre i livet. Derfor er vi i Høyre glad for at statsråden nå skal kartlegge omfanget av barn i barnevernets opplæringssituasjon. Høyre vil styrke tiltak i barnevernet som gjør at flere av de barna får utdanning, og sette av 30 millioner til sånne tiltak. Statsråden har igangsatt et modig eksperiment som kan få alvorlige følger for barna når det gjelder å dreie tiltakene over fra institusjon til fosterhjem og hjelpetiltak i hjemmet. Det er problematisk når det foreligger så lite dokumentasjon som konkluderer med at det er riktig strategisk grep i forhold til å sikre barn og unge for et riktig tilbud. Høyre vil understreke at det er et overordnet mål når barn skal plasseres utenfor hjemmet, at hvert enkelt får et tilpasset tilbud av høy kvalitet til riktig pris. Regjeringen klarer åpenbart ikke å rekruttere eller følge opp fosterhjemmene på god nok måte, og det er behov for fosterhjem som vil evne å ta barn og unge med de større utfordringene enn det som har vært. Høyre
derfor av 20 millioner kroner til tiltak for å sikre den individuelle oppfølgingen av fosterhjemmene. Ta opp Høyres forslag i sak 5, sånn at vi nå i første runde får tatt opp alle forslag. Ja. Det vil representanten. Da blir det åpnet for replikkordskifte. Det første replikant representanten Gunn Karin Gjul, deretter representanten Gina Knudson Barstad. Gjul, vær så god. President, i Adresseavisen 7. januar 2011 lover representanten Hofstad Helleland løpende barnehageopptak. Og det som man kan stille seg spørsmål om etter denne budsjettbehandlingen er om representanten Hofstad Helleland har tapt i den interne budsjettkampen i Høyre. For det som blir fellestingen både for Høyre og Fremskrittspartiet er at de springer og lover i media løpende barnehageopptak og kritiserer regjeringen for alle de ungene som ikke er født innenfor 1. september får barnehageplass. Og de lover i fine ord og vendinger i dokumentforslag her i salen løpende barnehageopptak. Men når man kommer til den virkelige harde fakta, det som teller til syvende og sist, nemlig budsjettet hvor man legger inn penger til det, så har man altså lagt inn 0 kroner til dette tiltaket. President, jeg synes dette er useriøst, og hadde ikke det vært for at det var et uparlamentarisk uttrykk, så ville jeg også karakterisert det som hyklersk. Presidenten vil først få lov til å kommentere at begge de to uttrykkene uparlamentariske, og det må være mulig å få fram et politisk budskap uten å bruke uparlamentariske uttrykk. Hofstad Helleland, vær så god. Ja, president, det var voldsomt aggresjon fra familiekomiteens leder i dag. Åpenbart at det irriterer regjeringspartiene voldsomt at Høyre går i front for å få en mer fleksibel barnehageordning for foreldrene. Og jeg tror også at Gjul greier å hisse seg så til de grader oppover hva undertegnede sier i avisen om hva Høyre ønsker for fremtidens barnehage, fordi Gjul nettopp vet at dette er et veldig etterspurt fra foreldre. Det Høyre har sagt, at det er et mål for oss å gjøre barnehageopptaket mer fleksibelt. Men vi kan ikke pålegge kommunene, særlig ikke mange av de store presskommunene, å ha rullerende barnehageopptak. Høyre er glad for at mange kommuner i dag praktiserer fleksibelt barnehageopptak, og vi ønsker å se om det er mulig at flere kommuner gjør det. Men vi vet at foreldre ønsker mer av Høyres politikk, nemlig mer fleksible barnehager, og det vil de få med Høyres politikk. Da neste replikant, representanten Gina Knudson Barstad, deretter representanten Kristina Nilsson Ramsøy. Barstad, vær så god. Ja, president, i min hjemkommune har jo Høyre mulighet til å utøve politikk siden de styrer, men der er det altså ikke løpende barnehageopptak. Men det jeg skulle spørre representanten Helleland om, var jo hvis representanten Helleland kommer til å ha et politisk ettermæle, så tror jeg det vil bli som pappapermens fremste motstander. Og for 2 år siden fikk Helleland med seg partiet sitt på at Høyre nå ville fjerne fedrekvoten, mot blant annet Erna Solberg sin stemme. Og på mandag gikk representanten Helleland til angrep på regjeringens fjerning av kontantstøtten, og mente at likestillingen tok overhånd. Jeg vil bare spørre representanten Helleland, Høyres kvinneforum støtter grepet som regjeringen gjorde på mandag, og representanten Solberg støtter regjeringens fedrekvotepolitikk. Ville Helleland også ville Helleland karakterisert Da skal Hofstad Helleland få anledning til å svare. Hofstad Helleland, vær så god. Ja, president, nå fikk jeg ikke høre, eller det var litt vanskelig å få tak på hva spørsmålet var, men sånn generelt så vil jeg si at i Høyre, som også forhåpentligvis dere i SV, så følger vi Høyres program og vedtatte politikk, også vedtak fra landsmøtet. Og der er det riktig det, at Høyre ønsker mer likestilt foreldreskap. Høyre ønsker at foreldre fritt skal fordele permisjonen sin mellom seg, fordi vi ser at fedrene velger litt annerledes i dag enn de gjør tidligere. Men det vi, i motsetning til regjeringspartiene, og det Høyres kvinneforum, og det Erna Solberg ønsker seg i motsetning til regjeringspartiene, er at vi er jo for grunnleggende valgfrihet for foreldre.
Fordi vi tror det viktigste er at familien får velge hvordan de skal leve livene sine, og finne ut hva som passer best sine barn, i stedet for å tvinge på kvoter, og tvinge på permisjoner og A4-løsninger, som dessverre ikke passer alle familier. Da neste og siste replikant, representanten Kristina Nilsson Ramsøy. Ramsøy, vær så god. President, jeg vil først si at jeg deler representanten fra Høyre sitt engasjement for barnevernet. Representanten har jo flere anledninger sagt at det ikke gjøres noe på barnevernet, at det er veldig mye rapporter, planer, meldinger og utvalg som settes ned. Men denne reformen som vi styrer på bakgrunn for i dag, ble jo nettopp iverksatt da dagens regjering tiltrådte. Og den har allerede mottatt mye kritikk, og det var jo representanten Helleland sitt parti som satt i regjering og innførte den reformen. Men er ikke den kritikken som dagens barnevernsreform mottar nettopp et tegn på at man kanskje bør bruke tid før man setter i verk nye tiltak? Og jeg lurer også på hvilke refleksjoner representanten Helleland gjør seg rundt den jobben hennes egen regjering gjorde når hun innførte barnevernsreformen, som allerede etter ganske kort tid har fått så mye kritikk. Åsta Helleland, vær så god. Ja, takk for et godt og viktig spørsmål. Jeg er glad for at Høyre er et parti som stopper opp og ser rundt seg, og om vi er fornøyd med de tiltakene som er iverksatt. Og jeg er glad for at vi også, selv om vi var med og innførte denne reformen selv, faktisk er i stand til å se kritisk på det og stoppe opp og spørre om dette er riktig måte å organisere barnevernet på. Det er åpenbart at svaret er nei, særlig fordi man skal ikke mye rundt i kommuner eller i barnevernet selv for å høre at det ikke fungerer, og det er jo fordi at det er en pulverisering i dag av ansvaret. Til syvende og sist er det ingen som tar ansvaret for ungene for at det deles mellom staten og kommunene. Og derfor har Høyre vært en pådriver for at vi nå må sette i gang prøveprosjekt, sånn som at kommuner med robuste barnevernstjenester har muligheten til å overta dem selv.